Nu ska vi ha mitt liv med far. Hej lille frø. Hej. Jøss, ska du flytte eller? Flytte, nei. Vi har begynt med kildesortering. Kildesortering, ja. Ja, det ska bli slutt på at vi kaster fra søppel ut i naturen uten tanke til en jorda som tross alt holder liv i oss. Ja, du må huske at vi har ikke arvet jorda av våre foreldre, men lånt den av våre barn. Ja. Ja, se her. Denne for barberblader og brennbart avfall, den for batterier, den for glass, og den for papir. For papir skal i hvert fall resirkuleres, ja. Så at regnskogen får leve. Akkurat. Det PK. PK? Ja, politisk korrekt. Ja, akkurat. Lukter jeg mat, eller? Neppe, men middagen, den servert. Hi-ha! Vær så god. Du. Hva dette her, da? Skulle ikke vi ha lammesteik, da? Lammesteik? Jeg barbarisk å spise lammesteik. Jeg har blitt vegges. Vegges? Nå i dag? Jeg mener, var ikke vi enige om at vi... Se her! Du, jeg en svær fyr, jeg. Jeg trenger ordentlig kraftfôr. Du om det? Jeg spiser ingenting med øyne, pels eller fjær. Du, lille frø, fra i morgen så lager vi hver vår mat, du. Avtale? Avtale. Spenn livreima, tygg tenna, spis parken, og du bleik, så stå på hodet. Får jeg lov å invitere på en Chateaubriand? Chateaubriand, liksom? Unnskyld meg, men jeg blir kvalm. Hvorfor kan han ikke bare kalle det biff med løk? Det på tide at han stikker fingeren i jorda og kaller en spade. Jeg, derimot, jeg akter å servere pai med bjørkebark og nyplukkede kantareller. Og rødt, grønt og gult epleskal. For det inneholder både A, E og D-vitaminer, og ingen trenger å lide for at jeg skal fylle min mavepose. Skli vekk nå, flisa! Her kommer far med biffen! Jeg har viktigere ting å gjøre enn å stå her, i hvert fall. Hva? Skal du flørte med han der internettkjæresten din og han LoveNet? LoveBug! Hallo, Lovebug. Om jeg noensinne treffer deg et annet sted på nettet, skal jeg servere deg et festmåltid. Hva sier du til grønnsaksgryte med safranris og fruktkompott med havresmuler? Veien til en manns hjerte går via magen. Det bra. Mutter var en kløpper på kokefronten. Det jeg jo. Det ligger trolig genene. Oi, paien ferdig. Ta kontakt. Peace. Peace. Hei, hvordan gikk det med maten din da? Oi. Dette neppe et skudd som treffer Lovebug midt i hjerterota. Nei. Du, vi bestiller en pizza her. Og så tar vi biff på den ene siden. Og så kan du få kinakål på din. Du, kan ikke vi bare ta hele med pepperoni, ja? Ok, avtale. Avtale.